åpnet forholdet, men kona mi lukket døren for oss. Mitt navn Eirik, jeg 32 år gammel, og inntil nylig trodde jeg livet mitt var akkurat det jeg alltid ønsket det skulle være. Jeg og Astrid, min kone på 29 år, hadde bodd sammen i 6 år, hvorav 4 av dem som ektepar. Våre venner sa at vi var paret alle ønsket å være, sammensveiset, morsomme, forelsket. Jeg trodde på det helt til den dagen en enkel samtale ved kjøkkenbordet endret alt. Det var en helt vanlig lørdag. Lukten av fersk kaffe fylte luften, og det svake lyset fra den norske vinteren snek seg inn gjennom vinduet. Astrid var uvanlig stille, hun lekte rastløst med koppen sin. Da hun endelig løftet blikket, merket jeg at noe var annerledes. Eirik, begynte hun, med nølende stemme, har du noen gang tenkt på ideen om at vi kunne ha et åpent forhold? I et sekund trodde jeg det var en spøk. Vi hadde alltid vært trofaste, og hadde aldri snakket om noe lignende. Men blikket hennes bar ikke preg av humor, bare en blanding av nysgjerrighet og uro. Astrid, hvor kommer dette fra? Spurte jeg, og prøvde å holde meg rolig. Hun trakk pusten dypt. Jeg bare føler at kanskje det er en måte for oss å utforske mer på, uten å slutte å elske hverandre. Mange gjør det. Ordene hennes ble hengende i hodet mitt. Uten å slutte å elske hverandre. Jeg ville tro på det, men noe i meg visste at denne ideen kunne endre alt, og ikke nødvendigvis til det bedre. I det øyeblikket fylte minnet meg, våre første date, hvordan hun så på meg når hun sa at jeg var mannen i livet hennes, de kalde nettene vi holdt hverandre under det samme teppet. Alt virket så fjernt, som om det snart skulle settes på prøve. Jeg burde sagt nei i det øyeblikket. Men frykten for å miste henne var sterkere. Hvis det virkelig er noe du ønsker, kan vi snakke om det, svarte jeg, og svelge usikkerheten. Hun smilte svakt, og det smilet skulle gi meg trøst, men i stedet føltes det som om jeg nettopp hadde åpnet en dør jeg aldri kunne lukke igjen. De neste dagene virket Astrid mer energisk enn noensinne. Hun brukte timer på mobilen, sendte meldinger med Kea, en nær venninne som tilfeldigvis var tilhenger av ikke-monogame forhold. Jeg visste ikke lenger om ideen kom fra Astrid selv, eller om den var sådd av Kea. Så, en fredag kveld, nevnte hun navnet som skulle endre alt, Lars. Lars var min barndomsvenn. Vi vokste opp sammen, spilte på samme fotballag på skolen, delte hemmeligheter og drømmer. Det var nettopp derfor brystet mitt strammet da Astrid sa. Jeg tenkte at hvis vi skulle begynne, kunne vi prøve med noen vi stolte på, som Lars. Verden sto stille i noen sekunder. Hun ba meg åpne ekteskapet mitt for min beste venn. De neste dagene merket jeg at noe i Astrid hadde endret seg. Det var ikke bare gløden i blikket eller mobilen som nå alltid lå med skjermen ned på bordet. Det var en følelse av frihet og avstand. Det merkeligste var at, i motsetning til jeg hadde forventet, virket hun ikke interessert i å snakke med meg om nye regler eller sette klare grenser. Alt var uklart, som om det å ha blitt enige om å åpne forholdet var et grønt lys for henne til å leve som hun ville, uten å måtte forklare seg. I den andre uken sa hun at hun skulle ut med Kea for en jentekveld. Jeg stolte på henne. Astrid og Kea hadde vært nære venner siden studietiden, og jeg hadde aldri hatt grunn til mistanke. Men da jeg våknet midt på natten og så at Astrid fortsatt ikke var hjemme, steg pulsen min. Jeg sendte melding. Ingen svar. Jeg ringte. Det gikk til telefonsvarer. Hun kom først hjem 7:00 om morgenen, med bustete hår og en parfyme som ikke var hennes egen. Hun prøvde å snike seg stille inn på rommet, men jeg satt våken i sengen. Hvor har du vært? Stemmen min ble hardere enn jeg hadde tenkt. Hun nølte et sekund, nok til at jeg forsto at hun laget en historie i hodet. Vi dro på afterparty hos noen kjente av Kea. Jeg mistet helt tiden. Jeg ville tro henne, men noe i meg ropte at dette ikke var hele sannheten. Det verste var at, fordi vi hadde åpnet forholdet, følte jeg at jeg ikke hadde rett til å kreve noe. Som om jeg hadde signert en stille kontrakt om å akseptere alt. 2 dager senere fikk jeg en uventet melding fra Lars, barndomsvennen min. Eirik, vi må snakke om Astrid. Magen min knøt seg. Lars var aldri dramatisk, så hvis han sendte noe sånt, måtte noe alvorlig ha skjedd. Da vi møttes på en kafé nær havna, virket han tidlig ukomfortabel. Jeg ville ikke være budbringer av dårlige nyheter, men jeg så Astrid i går kveld, Eirik. Hun var med en mann som ikke var det. Og det så ikke bare ut som vennskap. Sjokket etterlot meg målløs. Sinnet mitt prøvde å rasjonalisere.
Tross alt kunne hun jo teknisk sett gjøre det, ikke sant? Men å høre det fra noen så nær fikk meg til å føle at en del av meg ble revet bort. Sannheten var at jeg begynte å innse, åpne forhold førte oss ikke nærmere hverandre, det skapte et avgrunn mellom oss. Fra den kvelden var ingenting som før. Astrid og jeg bodde fortsatt sammen, men det føltes som vi hadde satt et tykt glass mellom oss. Vi så på hverandre, men rørte ikke hverandre virkelig. Samtalene våre var overfladiske. Har du kjøpt brød? Har du møte i morgen? Alvoret i det vi burde snakke om lå i luften, men ingen turte å bryte stillheten. Jeg begynte å legge merke til at Astrid tilbrakte stadig mer tid med mobilen i hånd. Når jeg nærmet meg, byttet hun alltid skjerm eller snudde mobilen med skjermen ned. Det trengtes ikke mye intelligens for å forstå hva som pågikk. En kveld, da jeg kom hjem tidligere fra jobb, så jeg scenen som bekreftet mine mistanker. Astrid satt i lenestolen i stua, LOa noe på mobilen, mens Lars dukket opp på skjermen i et videosamtale. Hun merket ikke at jeg var der før jeg la en lyd da jeg la nøklene på bordet. Hennes latter døde øyeblikkelig ut. Lars sa raskt ha det, og skjermen ble svart. Det var bare Lars, sa hun, som om det skulle forklare noe. Men det var ikke bare Lars. Han var mannen som for noen uker siden hadde lagt hånden på ryggen hennes på en måte som var alt for intim. Vennen jeg hadde introdusert henne for, som jeg stolte på som en bror. Den kvelden prøvde jeg å starte en seriøs samtale. Jeg spurte hva hun egentlig ønsket med det åpne forholdet. Hun var stille en stund, som om hun lette etter de rette ordene for å treffe meg uten å slå meg helt i bakken. Eirik, jeg vet ikke om jeg vil ha det vi hadde lenger. Jeg føler meg levende på en måte jeg ikke har følt før. Og det handler ikke bare om sex, det handler om å finne meg selv på nytt. Hun snudde blikket, kanskje av skam, kanskje av likegyldighet. Det føltes som et sakte, men dypt slag. Det var ikke bare kroppen hennes jeg mistet, det var forbindelsen, samholdet, historien vi hadde bygget sammen. I dagene som fulgte, ble friheten hun ønsket til en rutine. Middager hun måtte gå glipp av, netter hun kom hjem sent, meldinger hun svarte på med latter midt på natten. Og jeg satt der, i det samme huset, og så slottet vi hadde bygget falle sammen, stein for stein. Da tok Keva, hennes venninne, kontakt med meg. Hun sa hun var bekymret for meg, så hvordan jeg hadde forandret meg, blitt mer teis, mer innesluttet. Og så slapp hun setningen som fikk magen min til å synke. Eirik, du vet at Astrid og Lars møtes alene, ikke sant? Det er ikke lenger bare et åpent forhold. Jeg visste det. Innerst inne hadde jeg alltid visst det. Men å høre det fra en annen gjorde mistanken til ubestridelig sannhet. Nyheten Kea ga meg brant i hodet som ild. Følelsen av svik, blandet med vekten av Astrids taushet, var uutholdelig. Jeg visste at jeg måtte møte sannheten, selv om det kunne ødelegge det lille som fortsatt var igjen av ekteskapet vårt. Den helgen avtalte jeg å møte Astrid for en alvorlig samtale. Sittende i stua var stillheten nesten tyngre enn ordene vi ikke klarte å si. Astrid, jeg må vite sannheten. Er du og Lars virkelig sammen? Spurte jeg, prøvde å holde stemmen fast, men klumpen i halsen holdt på å knekke meg. Hun nølte. Et øyeblikk så det ut som øynene hennes lette etter noe i meg, kanskje en rest av det vi hadde vært. Eirik, ja. Vi møtes. Men jeg ville ikke at du skulle finne ut slik. Bekjennelsen var som et hammerslag. Pusten min ble tung, verden virket å gå saktere. Hvorfor? Insisterte jeg. Hvorfor gjøre dette mot meg? Hvorfor åpne forholdet om det skulle ende slik? Astrid snudde blikket, skill tydelig i ansiktet. Jeg følte meg fanget, kvalt. Det var ikke bare det åpne forholdet, det var alt som var galt mellom oss. Jeg prøvde å være ærlig, men kanskje jeg tok feil måte. Da forstod jeg at det ikke fantes noen vei tilbake. Det som en gang var et livsprosjekt, en kjærlighetshistorie, ble nå til smerte og avskjed. Men det var et siste spørsmål jeg måtte stille. Og hva føler du for meg nå? Finnes det fortsatt kjærlighet? Hun lukket øynene, sukket dypt og svarte. Jeg vet ikke, Eirik. Kanskje en blanding av omsorg og anger. Men det vi hadde, er ikke lenger det som betyr noe. Jeg følte en blanding av sorg og lettelse. Sannheten, så smertefull den var nødvendig. Dagen etter bestemte jeg meg for at det var på tide å trekke meg unna for å prøve å bygge opp livet mitt igjen. Smerten fra sviket var enorm,
men det fantes også plass til en ny begynnelse. Dagene som fulgte vårt siste møte, var preget av en nesten påtakelig ensomhet. Huset føltes tomt, ikke bare fysisk, men også i mening og liv. Det som en gang hadde vært et hjem fullt av planer og drømmer, var nå bare et kaldt rom hvor jeg, Eirik, måtte lære å eksistere alene. Jeg bestemte meg for å flytte midlertidig hjem til foreldrene mine, i den rolige bydelen Bekkjarvik, langt unna Bergens travelhet og de vonde minnene som fortsatt hjemsøkte meg. Der, blant grønne landskap og havets konstante lid, begynte jeg å bygge opp min egen identitet, en identitet som ikke var avhengig av Astrids nærvær. Jeg kastet meg ut i turer på Ulriken, følte den kalde luften i ansiktet igjen og naturens kraft rundt meg. Jeg begynte å skrive i en dagbok, noe jeg aldri før hadde gjort, og lot alt som satt fast inni meg få slippe ut, sorgen, sinnet, skuffelsen, men også et svakt håp. Med tiden innså jeg at trofasthet jeg alltid hadde holdt fast ved, gikk langt utover monogami. Det handlet om respekt, om sannhet og fremfor alt om egenkjærlighet. Det var ingen skyld i å ville være trofast mot seg selv, selv når den andre valgte en annen vei. Astrid prøvde å ta kontakt noen ganger. Meldinger fulle av anger, noen ganger håp. Men jeg trengte fortsatt avstand. Ikke av bitterhet, men for å beskytte meg selv og finne ut hvem jeg var utenfor det forholdet. Mine venner, spesielt Lars, som fra venn ble en del av såret, trakk seg unna. Men jeg fikk også uventet støtte fra folk jeg ikke kjente så godt, kollegaer, naboer, til og med ukjente i online-grupper for overvinnelse og forhold. I dag, måneder senere, kjenner jeg fortsatt smerten. Men den lammer meg ikke lenger. Jeg har gjort min smerte om til læring, mitt tap om til styrke. Hvis du går gjennom noe lignende, vit at smerten er ekte, men det er ikke slutten. Det er mulig å begynne på nytt, finne mening og kanskje ny kjærlighet, først til deg selv. Likte du Eiriks historie? Vil du ha flere ekte og gripende fortellinger om forhold? Abonner på kanalen, gi videoen en tommel opp, aktiver varselklokken, og det med noen som trenger å høre dette i dag. Og fortell meg, tror du åpne forhold kan fungere? Eller er det bedre å lukke døren og beskytte det vi har? Kommenter nedenfor.